Hallo, det hos Innkjørsjø. Nei, da har du nok kommet feil. Alt i orden. Åh, det sikkert Ragnhild. Hei, Ragnhild! Hei, Jan! Hei, Jan! Her lukter det deilig! Hva er det til middag? Først skal vi ha krabbecocktail, så skal vi ha helstekt lammelår, og til slutt skal vi ha varme bjørnebær med nypisket krem og sjokoladesaus. Det gjør det steilig ut! Jon, hvem er det du har vært hit i kveld da? Det er en veldig kjekk jente. Hun heter tilfeldigvis Ragnhild hun også. Du kommer til å like henne. Vil du ha noe å drikke? Ja, takk. Hva har dere? Rødvin, hvitvin, whisky, melk, hvitvin, hvitvin. Hvitvinen er veldig god. Ja, takk. Da tar jeg et glass hvitvin. Det er sikkert Ragnhild! Hei, Ragnhild! Hei, Jon! Hei, Jon! Dere må hilse på hverandre! Dette er Ragnhild Ragn, og dette er Ragnhild Hill. Hei, Ragnhild! Hva vil du ha å drikke, Ragnhild? Hva har du? Vi har rødvin, hvitvin, whisky, melk, hvitvin, hvitvin. Hvitvin, ta hvitvin! Hvitvin, ja takk. Ok, sitt ned og bli litt kjent med hverandre, så skal jeg gå og hente drinkene. Hei, Ragnhild! Hei, Ragnhild! Hyggelig å treffe deg, Ragnhild. Ja. Nå som Jon har fått seg venninne, kanskje jeg kunne fått Jon litt på tomannshånd? De henger jo sammen som erteris. Hvor traff du Jon? På restauranten der vi har jobbet, skjønner du. Det er sånn at vi hadde sånn der spesialtilbud på det der dinner for two-kortet. For de er tvillinger, ikke sant? Jo, men ikke enige det. Jeg skulle gjort alt for å få Jon litt på tomannshånd. Det kanskje jeg kunne finne på noe der, så dere får vært litt alene. Mm. Det ville vært fantastisk! Her er jeg! Tilbake med drinkene! Du, Jon, hvordan går det med lammelåret? Nydelig! Det er snart ferdig! Det hadde vært moro å få sett det! Du, vil du vise det til meg? Selvfølgelig! Bare kom her! Bli her, Jon! Kan ikke du være her hos meg, ja? Jeg vil heller vente og ta det som en overraskelse. Hva med deg, Ragnhild? Vil du fremdeles se lammelåret? Eller vil du også vente til middagen? Nei, jeg vil gjerne se det akkurat nå, jeg. Ja. Jon, kom! Jon, sitte her, Jon! Jon, kom, sitte her sammen med meg, du! Jon, sitte her, du! Jon, kan ikke du komme hjem til meg på lørdag, Jon? Jon! Jeg er lei for det, men jeg er opptatt på lørdag.